å avhøre mannen. Og denne mannen skal ha sittet i en elektrisk rullestol som vi ser fortsatt ligger her. Og han skal da ha kastet to Molotov-cocktails inn mot dette partiet hvor det startet en liten brann. Og vi snakket med en av de som var inne på omvisning her ved slottet. Han fortalte at de måtte evakuere, komme seg ut i hui og hast, og at siden av slottet så er det flere hundre mennesker som står og venter og følger med på det hele. Antagelig har en del av dem også vært på omvisning her inne på slottet og måtte ut i hui og hast. Samtidig så er det en helt vanlig situasjon som også preger Slottsparken. For bare noen få titalsmeter bak der vi står, så er det mennesker som går tur. Det er folk som ligger på gressplenen og soler seg og nyter sola. Men vi ser altså en elektrisk rullestol som denne mannen skal ha sittet i, som ligger igjen. Vi ser en rekke politifolk og gardister, som noen av dem inne i området bak sperringene. Noen av dem fortsetter med sitt ordinære vakthold, mens undersøkelsen av journalister her, og vi ser et større område som er sperret av, og vi ser også at røykdykkere har gått inn i området. Vi ser at det sikres området der dette har skjedd, sikres akkurat nå av politifolk og krimteknikere. Det ligger en rullestol fortsatt igjen, bare noen få meter unna der brannen startet, antagelig fra dette området hvor disse to Molotov-cocktailsene skal ha blitt kastet inn, altså mot baksiden.